Jeg heter Mona og jobber hos Krog Optikk. Det finnes mange forskjellige sportsbriller, men hvordan velge riktig? Det du må vurdere er brillens passform og fargene på glasset. Hvis du driver med en idrett med fart, som for eksempel sykkel eller langrenn, så er det viktig å tenke en passform som sitter godt. Her anbefaler jeg en solbrille som er krum, slik at den dekker godt rundt øynene og beskytter mot vær og vind og eventuell steinsprut. Hvis du driver med en litt mindre fartsfull idrett, så kan du velge en litt rettere modell. Så det finnes mange alternativer, og det er slik at du kan finne den modellen som passer best for deg. Denne modellen fra Oakley har unobtainium på stengene, og det gjør at den sitter godt selv når du svetter. Prism glass er laget for å gi gode kontraster, slik at du kan se og yte best i din idrett. Her finnes det spesialglass til deg som sykler, til snø, golf eller på sjø. Og et lite tips, de kan også fås med styrkeglass. Skulle du ha en solbrille til alpint eller til sykkel, så ta gjerne med hjelmen din, slik at vi ser at den sitter riktig. Så kom innom oss på Palais, så hjelper vi deg med å finne den perfekte sportsbrillen til deg.